Hei, jeg heter Linda Beate Randal, jeg er ordførerkandidat for Sør-Varanger Arbeiderparti. Hvis vi kommer til makta ved at du gir oss din stemme, så skal vi love at vi skal stå på alt vi bare klarer for å utvikle de mulighetene som ligger i vår kommune. Det som er aller, aller viktigst for oss, det er å skape en bedre eldreomsorg, og ta i bruk alle de mulighetene som næringslivet har, og det å satse på skoler og barnehager. Hvis du ønsker å komme i kontakt med oss, for vi tar veldig gjerne mot innspill fra deg, så kan du bare skrive det inn på YouTube.